Jonas Breda her. Jeg og vi i Skitjakt tenkte vi skulle lage en liten video om hvordan vi skulle lokke årets rådyrbukker. Vi har et par fløyter vi skal gå gjennom her, og noen kjappe triks. Så får vi se om det kan gi resultat for deg nå i årets bukkjakt. Det finnes masse forskjellige lokkfløyter. Vi i dag, vi har ikke tid til å gå gjennom hver og en av de, men vi har valgt ut to lokkfløyter som vi mener fungerer kjempebra til bukkjakt, og dem skal vi gå gjennom for dere nå. Da starter vi med buteloen. Her skal vi gå gjennom tre lyder, og vi starter med kontaktlyden. Trykker pent ned, men ikke helt ned, halvveis ned på blåsa, for å få en smooth og litt fin kontaktlyd. Så har vi hetslyden. Da trykker vi tommelen ned, men også litt hardere og kjappere enn det vi gjorde på kontaktlyden. Og så kan vi gå litt mer over på angst. Da klemmer vi. Hvor faen er bok? Hvor kommer boken? Er det den? Sier du boken? Ja. Ja, det er som jeg sier. Buteloen, den er ganske idiotsikker. Og vi får jo bevis nå at det funker. Nå ble vi litt satt ut her. Jeg er ikke overrasket. Det er jo råder i området her. Så det var stas. Da fortsetter vi. Da tar vi angst. Det vi skulle gjøre. Vi bare bonder fløyta. Vi kan gå kjapt gjennom hva de lydene gjør. Kontaktlyd er jo for at gjeta skal få kontakt. Litt sånn pen flørting. Hetslyden, det er at da er du mer klar, da skal du hetse bukken. Så har vi angstlyd. Da blir ofte gjeta jaget av en bukk, og det har jeg opplevd flere ganger, hvor bukken jager gjeta, og jeg hører at gjeta skriker ut desperate angstrop, da. Det bukken tror da, det er at det er en annen bukk i terrenget, eller i reviret, som jager gjeta hans, som igjen trigger at nå skal han ta den kampen og jage den andre bukken, da. Kan fungere veldig bra. Alle lydene fungerer, som vi så nå. Nå kommer gjeta på kontakt, hets. Ja, litt vanskelig å si hvem hun kom på, men hun kom i hvert fall. Så har vi den fløyta jeg foretrekker å bruke, Klaus Demmels rådyrlokk. Vi kan begynne med å vise hvordan vi tar kontaktlyden her. Her har vi en gummering. Det vi gjør er at vi legger leppa vår tett opp imot den gummeringen, men jo tettere vi kommer, jo mer justeringer får gjort med lyden. Den blir lysere, og den kan bli mørkere. Den blir lysere jo lenger vekk fra gummeringen du klemmer leppa, og den blir mørkere jo nærmere det går. Det er litt med mengden luft som kommer inn i fløyta. Så når vi skal lage kontaktlyd nå da, så legger vi leppa vår sånn, ikke helt opp imot gummeringen, men så nesten så tett opp til som du kan. Og så en ting til du skal passe på når du legger leppa di over, det er at du skal ikke lage noe, det er ikke noe duckface her nå. Nå skal du snørpe igjen leppa di. Stram leppa. Så du har stram leppe over, for å få ordentlig klem rundt fløyta. Korte, enkle blås inn i fløyta. Hetslyden til geita. Det vi gjør da blåser vi på samme måte, men vi slipper underleppa ned mens vi blåser. Så har vi angstskrik, den tredje lyden. Det jeg pleier å like å gjøre da, det er at jeg også legger
litt av fingrene over lufthøl der hvor lufta kommer ut og hjelpe til litt grann med hånda for å vri om litt mer på lyden da. Men blåser på samme måte, men også igjen kanskje litt hardere. Blåser litt fortere og hardere og slipper leppa ned på samme måte som du gjorde på hets. Når jeg kommer på post, sitter jeg stille 10-15 minutter, alt ettersom hvor mye ro jeg har i kroppen, og magefølelsen sier at jeg skal gjøre det. Jeg har ikke noe fasitsvar, jeg har noen faste rutiner, men den flyter litt. Det er veldig greit å starte litt med den kontaktlyden for å se om du får noen bevegelse i terrenget. Hvis du ikke ser noe dyr, så kan du fort komme opp et dyr ut av ingenting med litt kontaktlyd. Den blåser jeg jevnt med i ja, kanskje et minutt, uten stopp nesten. Ta litt pause, blåser et minutt eller to til. Hvis det ikke har kommet noe da, så går jeg over på hetslyden. Det som er greia her da, det er at hvis bukken er i området, og er interessert i geita, så sier noe geita at hun er klar, og hvis du kommer nå, sjefen, så er jeg her. Hvis det fortsatt ikke trigger bukken å komme, ikke nødvendigvis for at du gjør noe feil, men han har kanskje kontroll på at geitene i hans revir er para, så må vi prøve å trigge litt ekstra. Og nå, når bukken fortsatt ikke har kommet på hverken kontakt eller hets, så avslutter jeg med angstskrike. Jeg blåser intensivt i ja, et halvt minutt til et minutt, før jeg tar en pause på 2-3 minutter, og blåser i nye 30-60 sekunder. For å se om vi får noen reaksjon av det. Det er alltid lurt å bli sittende igjen 10-15 minutter på post etter å avslutte med angstskriket. Det er veldig ofte at bukken kan komme smygende litt etter at ting har roet seg. Enten fordi han er litt på vakt, eller fordi han kan være utmattet. Han har nettopp hatt noen paringsrunder. Og da kan det være greit å ikke bare reise seg rett opp fra stolsekken og dure innover til neste post, fordi du har blåse gjennom fløyta de en eller to eller tre ganger. Nå har vi suttet på posten vår i ja, 15-20 minutter. Det er i hvert fall det jeg pleier å gjøre. Vi har ikke fått kontakt, det har ikke kommet noe bok. Hva gjør vi nå? Jo, det jeg pleier å gjøre da, jeg bytter post. Jeg går 300-400 meter lenger innover i terrenget. Jeg starter jo alltid i en kant og jobber meg innover i terrenget. Jeg marsjer ikke gjennom masse terreng. Og begynner å lokke midt inni, for det kan generere en støkt bok, og det er en støkt bok, den kommer ikke på lokk. Men så er det jo det, hvis man ikke har så mye terreng, hva gjør man da? Jo, du skyter ikke bok om å sitte i bilen eller være hjemme, da får du nesten bare bli sittende. Vent en halvtimes tid, prøv lokke rundt den en gang til da, for det er jo ikke sikkert at boken har vært innenfor hørehold for lokken inn i hele tatt. Og da kan det fort hende at han kommer på runde to når du begynner å blåse. Du er dønn avhengig av at bukken er i området for at du skal kunne lokke inn en bukk. Det kommer ikke bukk hvis det ikke er en bukk der. Og du er også avhengig av at du treffer bra på brunsten. For hvis du sitter her og, ja men nå har jeg gjort sånn som de sa i filmen og blåst sånn og sånn og sånn, men bukken kommer ikke. Og så, oi, dæven, nå får du se en bukk. Og så blåser du sånn du har fått beskjed om, og så kommer bukken fortsatt ikke. Da begynner du å lure, vet du. Hva er det greiene her for noe? Jo, for en bukk som, hvor brunsten er over. Han er ikke interessert i å komme på lokken, og da er det vanskelig å lokke dem inn. Endelig, nå skjer det. Vi har kommet på posten, vi har blåst gjennom det vi skal, bukken kommer. Hvordan kommer bukken? Kommer den i full fart, eller kommer den smygende? Hva gjør vi? Det jeg pleier å gjøre, hvis en bukk kommer i høy hastighet inn på posten,
Hvis det litt oversiktlig, du sitter på et hogsfelt, og han har bra driv inn, fortsett å lokke. Bukken kommer nettopp på den lyden som du har suttet og blåst i fløyta. Det ingen grunn til å stoppe. Få han inn på 50, 60, 70 meter innenfor den avstand du komfortabel med å skyte på, før du tar skuddet. En bukk som kommer i godt driv inn på posten nå, kan være lurt å stoppe opp, for jeg har opplevd å nesten bli løpt ned av bukk med å bare fortsette å sitte og tute i fløyta. Du får dem opp på 5 meter hvis du har riktig vind. Alt det må du ta hensyn til selv, da. Men har du god vind, så kan bukken komme nærme. En bukk som kommer mer smygende, kan hende at du skal lokke litt penere på, for han er også litt mer på alerten. Han er ikke den der som bare skal komme inn og dunke på, liksom. Han er litt mer, hva er det her for noe? Vi sjekker litt mer ut. Da kan det være greit å lokke litt penere i fløyta. Men du skal også passe på å lese kroppsspråket til dyra. Ser du at de er litt, ligger litt bakpå, begynner å se seg litt rundt og se etter litt unnamanøvre, så er det ikke sikkert at du har så lang tid igjen før du må ta skuddet, hvis ikke du vil at bukken skal slippe unna. Så alt det kommer med erfaring, å lese dyra. For etter hvert så kan du lære deg å styre dyra inn med fløyta, spesielt når de kommer fra lengre hold og du får øye på dem på lange avstander. Det er det som er ekstremt morsomt med lokkejakt. Nå håper jeg at noen av de tipsene her som du har snappet opp i den filmen her, kan være med deg og gi resultat ut i skogen. Jeg takker så mye for meg, og send gjerne bilder eller noen historier hvis det her genererte en bok eller to, eller kanskje tre. Vi synes det er kjempekult at du følger med på denne videoen her, og følg oss gjerne med på Facebook, Instagram, YouTube. Abonner. Det er bare å kjøre på for flere instruksjonsvideoer. Skitjakt, og masse lykke til!